Vel, jeg kledde meg naken for et ukeblad. Det slik kjente folk tjener penger i dag. Jeg prøvde meg for Playboy og vi menn, men jeg hadde ingen bryster å vise frem. Så nå vil jeg ta en kjønnsoperasjon, for da tjener jeg over en million. For hvert bilde som blir tatt, snart kroppen min en nasjonal skatt. For jeg vil tjene penger på kroppen min, med litt plastisk kirurgi så blir den fin. Vi kapper penisen av og lager en vagina, for legen så flinke i dag. Vi kapper penisen av og lager en vagina, for legen så flinke i dag. Så nå reiser jeg rundt som ei luksushore, selv om jeg egentlig heter til å bli en vagina. Ikke si det. Jeg har det på tungen. Nei. Herregud, du må jo fjerne ballen. Hvis vi fjerner ballen.